Noe av det jeg får aller mest spørsmål om er du og Helen kjærester? Har dere blitt sammen? Dere bor sammen, samboere, kjærester? Og svaret på det spørsmålet, det er nei, vi er bestevenner og roomies. Men i dag skal jeg være så sykt heldig å være kjæresten til Helen Skogstad i 24 timer. I serien min Mission Love så har jeg jo en liten spalte hvor jeg er kjæresten til enten en annen YouTuber, offentlig person, hva enn det er i 24 timer. Forrige gang med kjæresten til Joakim Kleven, noe som var så sykt hyggelig, og vi bare har tidenes beste dag. De er mot meg som de ville vært mot sin kjæreste. Vi prater om viktige ting, har det sykt gøy, så jeg er veldig spent på hva dagen i dag bringer. Jeg har stått opp nå, ordnet meg, faktisk krøllet håret, må jo pynte meg litt på kjæresten sin, og så tenkte jeg å gå og si hei til dagens kjæreste, som er Helen Skogstad. God morgen! Har jeg en kjæreste? Til min fremtid. Du må gjøre det ordentlig. Start på nytt. Gå og legge deg. Gå og legge deg. Ok. Nå skal jeg komme her. Så starter vi lett på nytt. Er du klar? Hei, kjæresten. Nei, å herregud. Og du får en liten slurk. Liten skjøp. Jeg kan det, ja. Neida, men også her, vær så god. Å, tusen takk. Så tenker jeg etter min kaffe også, så kan vi starte morgenen i senga. Å, hyggelig. Hei, har du sovet godt? Ja. Bra, så hyggelig. Nei, nei. Jeg satt meg på brillene dine. Men det gikk bra at de ble kreddere. Videoen svarte ekstremt dårlig. Nei. Jeg hørte bare et knekk. Jeg føler så presset til Joakim. Jeg har savnet deg. Nei. Skål da. Siste tid. Skål da. Jeg håper du får en fin dag. Herregud. I dag skal det bli en kjempefin dag. Jeg har planlagt masse gøy vi skal gjøre. Har du det? Nå, jeg har noe til deg. Jeg har en gave. Sett deg ned og slapp helt av. Jeg blir bekymret, jeg sa. Her er roser til min rose. Her er roser til min rose. Vær så god. Tusen takk. Sånn setter de vann... Disse plastikroser! Det blir vann! Unnskyld, Lasse! Så i dag skal vi få en kjempefin dag. Jeg gleder meg masse til å være kjæresten din. Dette blir bra. Vi er basically kjærester uansett. Vi bor sammen, gjør alt sammen også. Vi er en enhet. Vi savner hverandre i sekundene vi går fra hverandre. Ja, jeg dro litt hjem her om dagen. Da følte jeg vi slo opp. Jeg vet det. Og i sekundene jeg dro hjem, satt meg inn i bilen. Mamma kom og hentet meg med. Så sendte jeg meg melding til Victoria. Jeg har grodd sammen. Skal det være litt mer sånn romantisk enn det jeg pleier. Prøve å vise meg fra min beste side. Ja. Igjen, på en måte, dette er en liten søknad til min fremtidige kjæreste. Ja. Så hvis du ser på nå, og synes at jeg gjør en god jobb. Hit her up in the end. Yes. Vil du ha et forhold egentlig? Nå? Ja. Nei. Ikke heller! Ah! Sånn, nå sa jeg mot meg selv når jeg sa sånn, hit meg up i DM og sånn. Ja, men det er jo alltid hyggelig med litt flirting og... Ja. Men vi klarer oss alene på en måte. Vi er strong independent girls. Jo, vi kunne trengt... Ikke si sånn til å ta opp IKEA-møblene. Fordi det... Det var det jeg skulle si! Nei! Nei, skal vi klare det også? Vi er ikke så handy. Men det må vi bare lære oss. Vi trenger ikke en annen som kan hjelpe oss med det. Du var veldig fin i dag. Var det? Tusen takk. Som kjæreste kommer til å gi deg mange komplimenter. Oi! Til og med krøllet håret. Når har dere sett meg sist gjøre det? Altså, du ser ut som en engel. Du er så fin. Virkelig. Det er helt nydelig. Du burde krølle håret oftere. Men du er fin uansett. Thank you. Thank you so much. Vi skal gå og gjøre litt ærender i dag, som jeg har planlagt. Oh ja. Og så har jeg planlagt en liten ting i kveld. Glem at dere skal følge med på dagen. Se hvordan dere synes Helen er som kjæreste, og så blir du litt meg i morgen. Ja, ja. Men jeg merket da Joakim var kjæresten min, så det var bare han som var en gullknupp, liksom. Han spanderte middag, og han og jeg bare tok imot. La oss få en fortreffelig dag. La denne dagen starte som Victoria Skaus og Helen Skogstads kjæreste. Ok, det neste jeg skal vise dere nå, hvis dere har lyst til å bli min kjæreste, så skal jeg vise dere hvordan... Så min kjæreste skal du ikke behøve å gjøre noen oppgaver. Oi, oi! Ok, da! Ok, da!
Oi, opp, samme. Jeg har egentlig fått meg litt sånn tjener i... Nå innså jeg hva denne videoen er. Tjeneren til Victoria. Er Victoria Skaus personlig assistent i 24 timer. Det hadde jo vært litt innenfor, ikke? Som din kjæreste ville jeg også kunne by på personlig assistenttjenester. Nå er vi på vei til butikken for å kjøpe litt vin og noen andre greier. Jeg skal overraske Victoria med en liten ting fra butikken. Problemet er at jeg bare ikke funnet ut helt hva jeg skal kjøpe enda. Men jeg tenkte å kjøpe noe sånn, et eller annet godt hun vet å spise eller drikke. Jeg må bare tenke, grave litt bak i den hjernebarken her og finne ut hva det skal være. Kanskje jeg skal ta, nå er det et helikopter rett over oss. Kanskje jeg skal ta inspirasjon fra den kjærestevideoen med Joachim. Jeg må snakke litt lavt fordi hun går der. Men kanskje jeg skal ta litt inspirasjon fra kjærestevideoen med Joachim, som Victoria lagde, og kjøpe litt iste og sjokolade og stasj. Nå går hun veldig sakte. Jeg vil vise dere hvordan det er å være kjæresten til Victoria Skau. Hun er very busy business lady, så hun går ofte, prater i telefon, er i møter, sitter foran Mac'en, redigerer. Så du må være en god kjæreste som er villig til å liksom la dama jobbe. Tenker jeg. Karrierekvinnen. Greit, vi ses. Nå er vi på butikken, og jeg har et problem, fordi vi er jo her sammen. Så hvordan skal jeg da sånn, kjøpe noe til henne? Jeg tenker sånn, jeg får bare late som det er til meg selv, og så overraske henne. I kveld med at det egentlig er til henne, jeg vet ikke, dette blir veldig dårlig. Kjøper en hel sjokoladeplatte og sier sånn, det er til meg. Fy faen. Nå tenkte jeg å lage litt egg til kjæringa bak der. Kjæresten. Fordi jeg sa, er du sulten, minner deg på å spise, det må du gjøre. Og Victoria sa nei, men det må du gjøre. Ja. Er du ikke enig i det? Jo, det var veldig god kjæreste, vet du. Vi passer på det fargene på mat. Ja, det er det. Så nå skal jeg lage litt eggerøre, tenkte jeg. Eller bare vil du ha vanlig egg, hva vil du ha? Siden jeg er en god kjæreste. Stekt egg. Skryter av meg selv. Stekt egg. Vil du ha to? Ja. Ok, nå skal du få to. Og jeg kommer ikke over, altså det kameraet ditt synger så på siste vers. Nå er det helt der da. Kommer ikke over hvor sykt fin du er i dag. Se så pen. Thank you, det er du også. Åh, du er nydelig. Du er flott. Siden jeg har vært kjæresten til Victoria i dag, så er det viktig at du som eventuelt kjæreste, jeg føler at jeg lager kjøkkenet til deg på en måte. Og meg selv egentlig. Så er det viktig at du kan ta Instagram-bilder. Fordi det har vi gjort i dag. Victoria har et samarbeid som vi tok masse bilder til nå, og de bildene ble så fine. Kan vi legge inn litt her? Ja. Ok, en, to, tre. Vi er på Instagram. Du må huske å følge meg på Instagram. Den heter Victoria Skau. Og deg, Helene Skjønstad. Yes. Ok, da blir det egg da. Så ikke bare har eller ordner og mekker mat og food og det hele. Hun har også vasket badet. Det er jo helt nydelig. Det er helt strøken. Så grei er det av dere. Om det er noen som er interessert, så bare send en melding. Så får dere vaskehjelp og kokk og alt igjen. Vaskehjelp. Så langt har vi hatt en veldig fin dag. Jeg sitter nå og redigerer litt samarbeidsbilder. Som kjæresten min var så snill å ta av meg, for som sagt. Skal du være kjæresten min, så må du kanskje ta noen Instagram-bilder i nyene. Det må jeg være ærlig innrømme. Så sitter nå, holdt jeg på å røpe det, men jeg sitter og jobber med mitt hemmelige prosjekt, som snart lanseres! Veldig snart. Dere får vite mer info. Dere burde glede dere. Jeg elsker det produktet her, og jeg gleder meg til å begynne å bruke det. Og jeg får bruke det hver dag. Dere kan gjette hva det er i kommentarfeltet. Gjett hva mitt hemmelige prosjekt er i kommentarfeltet, ja. Det blir dritgøy. Ja, skal egentlig spille en podcast med Sara over FaceTime snart. Så ja, en veldig, veldig fin dag så langt i hvert fall. Gleder meg til hva resten av dagen har å begynne på. Og så snakkes vi. Det har jeg aldri sagt før i en video. Så snakkes vi. Masterchefen, kjæresten min. Du er ekte wife material. Ja. Hva er det du ville lage som din liksom spesialrett når du får deg kjæreste? Jeg kunne ønske jeg kunne si biff, men det kan jeg ikke. Ja, det har du sagt du ikke kan det med. Tester deg en gang. Nei, virkelig ikke. Jeg kan ikke det. Ok. Jeg ville lage sånn, kanskje pasta. Pasta. Ja, pasta. Vi lager en veldig god scampi-pasta da. Pizza? Ja. Jeg føler jeg er sånn syk pappa å si hjemmelaget pizza. Nei, det er dritig da. Ja, noe sånt. Så her har vi kjøpt inn reker. Vi har også kjøpt inn vin, fordi hun har planer på gang, si. Så litt rødvin, reker. Herregud, det føles som sommer nå. Ja, men det er jo det. Det er 20 grader ut i dag. Det er sykt deilig. Det var sånn, vi gikk ut, og Victoria ble glovarm i en kjole. Jeg begynte å suttre, og da... Jeg var på meg hette. Det var feil valg av klær.
Ja, mildt sagt. Bra dag. Ja! Da er maten klar, kjæresten min. Åh, vær så god. Takk, det er så snill. Og så kan du... Tusen takk. Oi, åpner den for meg til og med. Ja, ja, ja. Vær så god. Enjoy. Tusen takk. Skal jeg jobbe litt? Skal jeg hente kniv og gaffel til deg? Det går bra, du er så snill sånn. Sikker? Ja. Okay. Du er veldig snill. En god, fantastisk kjæreste. Yes. Da har vi rigget til med mat. Vi har ordnet litt sånn loff og reker og sitron og det hele. Så jeg gleder meg skikkelig. Vi skal opp på takterrassen, se på solnedgangen, drikke vin og spise reker. Skikkelig, skikkelig sommer-vibe. Jeg har fått skiftet av resten. Rimelig deilig. Det trengtes i livet. Og så ja, gleder jeg meg til mat nå. Så når du merker så er jeg litt lack of energy. Men det skal gjøres noe med nå. Og brått så var det en ny dag. Og jeg vet ikke helt hva som skjedde. Jeg og Helene satt sykt lenge oppe på takterrassen med hennes kompis Brede, som også er min venn. Og spiste reker og drakk litt vin. Selvfølgelig med 2 meters avstand, holdt jeg på å si. Og så var det sykt hyggelig fordi at den kvelden så var det en sånn... Et par ganger i året så er det sånne dager hvor det er sykt mye stjerneskudd. Så vi lå og så på stjerne, så stjerneskudd, og det var... Så sykt hyggelig. Jeg har jo alltid fortalt dere at min drømmedate i livet... Der kom det litt av moped. Jeg har jo alltid fortalt dere at min drømmedate i livet er å ligge og se på stjernene. Så da fikk jeg drømmedaten. Og vi der. Men jeg tenkte å stikke innom dere her nå, fordi jeg er jo i et samarbeid med Ideal of Sweden, som dere vet. Og jeg fikk melding om at jeg hadde fått en liten pakke i posten, så jeg var og hentet den. Så jeg gleder meg til å vise dere hva jeg har fått i denne massive pakka. Som dere vet, så har jeg alltid en rabattkode til dere, og det er SKAU15 for 15% avslag på alle Ideal of Sweden sine produkter. Og den er gyldig i en uke fremover, så det er bare å løpe og kjøpe. Jeg har fått så sykt mange fine produkter denne gangen at jeg har ingen ord. Jeg har blant annet fått det fine, fine dekselet her, og det her som seriøst er ny favoritt. Alt dette er en ny kolleksjon av Ideal of Sweden har kommet med, som er Glacial. Dette er en sykt fin powerbank, og jeg elsker powerbankene til Ideal of Sweden. De er perfekte. Så har jeg også fått den her som du legger mobilen din oppå. Så har jeg fått en sånn magnet-popsocket, så du ikke mister mobilen, som er helt nydelig i nok et fantastisk mønster. Og så har jeg seriøst fått det fineste, og det er faktisk vannflasker. Og det er i de mønstrene her, samme som i dekslene, powerbankene og sånne ting. De er så sykt fine, og den nye kolleksjonen til Ideal of Sweden, altså den nye mønstre de har kommet med, består av 9 av de mest populære mønstrene Ideal har. Så det er liksom en kombinasjon av alt. Og det som er perfekt med disse flaskene er at drikka holder seg iskald gjennom hele dagen. Hvor perfekt. Og jeg har sagt til Helene at herregud, jeg trenger en drikkeflaske til trening og sånn. Jeg bruker alltid sånn tomflasker jeg finner hjemme. Men herregud, nå har jeg jo til trening i morgen, så det er jo helt fantastisk. Så husk at om dere er gira på disse vannflaskene, eller et sykt fint deksel, eller powerbank, eller hva enn det måtte være, Ideal har jo alt, så er det bare å gå inn på nettsiden deres, som jeg linker til nedfor infoboksen, og benytte dere av koden SKAU15 for 15% avslag, som er helt perfekt, så jeg håper dere benytter dere av den. Jeg må også bare komme med en liten anbefaling i dag, for noe av det jeg også har brukt mye av dagen i dag på, er å høre på Lene Orvik sin nye podcast, som heter I dybden. Digger hun. Vi var jo blant annet på mobilsnokshow sammen, og jeg synes hun bare er det fineste menneske. Jeg tenkte sånn, herregud, selvfølgelig skal jeg høre på den og sjekke den ut, og jeg har blitt helt forelsket. Helt, helt hekta. Det handler om hennes kjærlighetsrelasjoner, vonde, dårlige forhold hun har vært i før, hvordan hun kom seg ut av det, veien videre. Altså det er tidenes fineste podcast, som er så lærerik, og det er så fint å høre andres historier. Det er jo derfor jeg er veldig opptatt av å dele mine. Så jeg anbefaler virkelig den I dybden av Lene Orvik. Kan du høre på Spotify og overalt. Og synes det passer fint med den anbefalingen i dag, som vi har hatt en sånn kjærlighetsdag, holdt jeg på å si, eller kjærlighetsvideo. Jeg tenkte også jeg kunne svare på et par spørsmål her på slutt. Fordi jeg får inn veldig mye spørsmål om kjærlighet hele tiden, om hvordan kommer seg over kjærlighetssorg og alt sånt der. Så jeg tenkte å ta
det nå. Jeg har som sagt fått inn veldig mange spørsmål, så jeg samlet litt sammen fra forskjellige Q&A-er jeg har hatt, kommentarfeltet på YouTube, meldinger jeg har fått og sånne ting, så jeg tenkte bare å svare på litt av det nå i denne kjære likes-videoen. Første er, vil du ha kjæreste nå? Og det svarte jeg på i starten av videoen, og nei, det vil jeg ikke ha. Jeg har det veldig fint som single, jeg trenger ikke et annet menneske for å være lykkelig, og det synes jeg ingen burde føle på. Det er mange som er redde for å være ensom og alene, og det kan jeg kjenne meg igjen i fra før. Før var jeg veldig det, men jeg har lært veldig mye etter mitt forrige brudd. Det å stå i det som føles jævlig alene, fordi kjærlighetssorg uansett utfallet, enten forholdet gikk til helvete, eller dere måtte avslutte det av andre grunner, så er det jo alltid så vondt. Det er jo et menneske du har hatt historie med, og du har delt mye med, og virkelig brydd deg om da. Så vondt gjør det uansett. Men jeg har lært det at jeg ble så sykt sterk da, av å bare stå i det alene, ikke finne en såkalt rebound og hoppe inn i et nytt forhold, fordi at jeg visste med meg selv at det var ikke klar for uansett. Så jeg valgte å stå i det alene, komme meg gjennom det, fight meg gjennom det, finne nye sider ved meg selv, og det er jeg veldig, veldig glad for. Og nå er det over et år siden det ble slutt med meg og eksen min, men jeg merker at jeg fremdeles ikke er klar for et nytt forhold. Jeg har det veldig bra med meg selv, og når du finner en person som er rett, så vil du ikke føle det som et stress eller mas eller jag eller games og at det er liksom spill hit og dit og sånne ting. Da vil du føle at herregud, det her er så riktig som du får det. Når det kommer, så er det kjempebra, men derfor liksom stresser jeg ikke med det, og vil ikke gå inn i noe seriøst nå, fordi jeg vil ha fokus på venner, familie, jobb, sånne ting. Jeg har mange baller i lufta, og vet rett og slett ikke om jeg hadde hatt tid til å kunne pleie et forhold 100% heller. Når jeg skal gå inn i noe seriøst, så vil jeg liksom kunne virkelig pleie det forholdet fantastisk da. Hvor lang tid burde det ta fra man gjør det slutt med eksen til man kan finne seg en ny? Det er helt individuelt. Folk går gjennom prosesser forskjellig. Noen bruker ikke lang tid på å komme seg over eksen, andre gjør. Og det er helt fair. Det å hoppe inn i noe nytt 2 uker etter, eller en uke, det er ikke riktig. Da er det ganske greit en rebound, fordi man ikke takler å stå i den vonde kjærlighetssorgen alene, trenger en annen som kan fylle tomrommet, bli rebound, og det ender aldri bra. Så jeg ville nok vente, og som jeg selv sa, jeg tror enda ikke etter over et år at jeg er klar for et nytt forhold. Men igjen, det er opp til hver og enkelt, men jeg synes hvertfall man burde ta sin tid og gå gjennom sin prosess, og vente til man ikke lenger føler kjærlighetssorg over den andre personen, for da tror jeg man virkelig er over det, og heller ikke sammenligner den nye personen med den gamle, for da er du fortsatt opphengt i den gamle. Hvordan komme seg over en kjærlighetssorg? Det kan man gjøre på mange ulike måter, holdt jeg på å si. Det jeg fant veldig mye trøst i og hjelp i, var å trene, for det gjorde meg veldig, veldig glad. Så jeg trente mye, ikke for å få noen revenge body eller here I come, liksom. Det var rett og slett bare fordi jeg ville ha det bra mentalt, få ut følelsene mine på en annen måte enn å ligge under dyna i senga og gråte. Så jeg fikk ut liksom mye sinne av å løpe på tredjemølla, og det hjalp meg veldig. Og så var jeg ekstremt mye med venner. Jeg gjenopptok kontakten med folk jeg savnet i livet mitt. Jeg hørte på masse glad musikk fremfor å høre på trist gråtemusikk. Jeg fikk sykt mye hjelp i å se på masse selvutviklingsvideoer på YouTube. Dere vet hvor opptatt jeg er av selvutvikling. Så jeg så på masse, leste uendelig med bøker og var skikkelig målrettet på at jeg skal komme meg over denne kjærlighetssorgen. Fordi for om du sitter og tviholder på det og egentlig ikke vil komme deg videre, så kommer du deg ikke videre heller. Og om du sitter og håper på å få eksen tilbake, så er det også noe som holder deg igjen. Så du må bare komme til det mindsetet at nei, jeg skal over denne kjærlighetssorgen. Vårt kapittel er over, og det er helt greit. Altså, noen mennesker er ment å være i livet ditt for en liten periode, andre kanskje hele livet, andre kanskje, altså alle mennesker kommer inn i livet ditt for en grunn, og det må du stole på, og som jeg alltid sier, så hadde ikke universet tatt fra deg et menneske som er ment å være i livet ditt. Du må rett og slett bare stole på prosessen, stole på timingen i livet sitt, og at det er det riktige. Etter alle mine erfaringer i livet med folk som har kommet og gått, og kjærester og flørter og holder på og sånne ting, så har det virkelig skjedd meg for en grunn, og jeg har sett i ettertid at, å herregud, det var vondt der og da, men fader, det kunne ikke vært mer riktig for meg. Så jeg er veldig takknemlig for at ting skjer for en grunn. Hva er viktig for deg i et forhold? Jeg har reflektert mye over det. Jeg har vært i en del, eller jeg har vært i 4 forhold. 2 seriøse, 2 useriøse. Og så har jeg hatt masse flørter og flinger og holdt på her og der. Og av alle de menneskene så har jeg lært så sykt mye om dem, om meg selv, om relasjon, om forhold. Så jeg er skikkelig glad for alle erfaringene jeg har fått. Men jeg har også innsett hva som virkelig er viktig for meg, og det som står øverst på min liste.
viktigste, det er lojalitet og tillit. Altså det at jeg kan stole på personen, fordi jeg har ikke fått kanskje så veldig mye av det før. Eller sånn, jeg har kunnet stole på. Nei, ja. Jeg har ikke fått, nei, det er min historie, og jeg har kanskje ikke fått så mye av det som jeg hadde håpet på. Og det er virkelig noe jeg gleder meg til å få i mitt neste forhold. En jeg virkelig, virkelig kan stole på, som aldri ville såre meg for noe i verden, og som bare er sånn, at jeg er så trygg på personen. Trygghet er et skikkelig nøkkelord i mitt liv. Det er det viktigste for meg i et nytt forhold, at jeg kan stole på personen, at det er lojalitet, at det føles trygt. Ikke minst masse humor, fordi jeg liker å le. Hva burde man gjøre om man oppdager red flags tidlig i et forhold? Red flags er jo når du får litt sånn faresignaler på at oi, denne personen er kanskje ikke så perfekt som jeg trodde. Og jeg vil bare si at får du red flags tidlig, så kom det til helsike bort. Fordi red flags er aldri et bra tegn. Altså, ingen mennesker er perfekte. Folk gjør feil her og der liksom. Men når det er red flag på red flag på red flag på red flag, og det dukker opp ting, og det er liksom bare... ja, litt karakterbrister her og der, så ville jeg kommet meg vekk, fordi det kommer aldri til å bli bedre. Den personen er som den er, og kommer etter hvert til å vise mer og mer sitt sanne jeg, i hvert fall om det er i sånn datingfasen og sånn. Så jeg ville komme meg langt vekk. Har du blitt skikkelig såret i et forhold før? Ja, det har jeg. Det er sikkert mange som er veldig heldige og aldri har blitt det, men en del av livet generelt er å bli såret og lære av det og sånne ting. Og ja, jeg har blitt skikkelig såret i forholdet jeg har vært i tidligere. Det jeg er veldig glad for er at for eksempel i mitt første forhold så var jeg heartbroken, som dere vet. Jeg var knust, jeg var helt... visste ikke hva jeg skulle gjøre meg, visste ikke hvordan jeg skulle komme meg over det. Bare gråt, sluttet å spise, sluttet å smile. Altså det var helt krise. Men så lærte jeg jo av det, og lærte at sånn skal jeg ikke være i min neste kjærlighetssorg. Fordi gud, så mange kjærlighetssorger vi kommer til å ha opp gjennom livet. Så sånn var jeg ikke da, for da hadde jeg nok fått mer kjærlighet for meg selv. Jeg visste hvem jeg selv var, og min egen verdi. Og jeg er ikke en person som lar meg bli tråkket på. Fordi at uavhengig av hva andre måtte tenke, så elsker jeg meg selv. Og det er det viktigste. Uavhengig om noen slår opp med deg, avslutter det, ikke liker deg, hva enn det er, så er det viktig at du liker deg. Og det er du som skal leve med deg selv i resten av ditt liv, på en måte. Så uavhengig av hva andre måtte tenke og mene, så er det viktig at man står på sitt og er sterk og sånne ting. Og det har jeg virkelig blitt. Det er sånn, om jeg har vært i ting, eller blitt slått opp med, eller hva enn det har vært, så er det sånn, det er helt greit. Og uavhengig av hva som skjer videre eller sånne ting, så er jeg bare sånn, jeg liker meg, og jeg lar meg ikke bli tråkket på. Har jeg blitt såret, så går jeg vekk, liksom. For jeg har såpass respekt for meg selv. Jeg vet hvem jeg er og hva jeg fortjener. Og det er sykt viktig. Så jeg tenkte jeg kan lage flere videoer på det om dere er interessert. Hva enn dere lurer på innenfor kjærlighet. Jeg er ikke noe ekspert, men jeg har mine erfaringer. Og det jeg har lyst til å dele med dere. Så det er bare å si fra. Og så håper jeg at dere har likt dagens video. Gjerne inn en tommel opp. Legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!